Det som har skjedd i løpet av de 10 årene siden reformen var iverksatt, det er jo at først så ble det bygd opp tjenester, og det var ganske brukbart og så veldig brukbart ut. Det så liksom ut som at nå har vi tatt fatt, nå har vi fått plassert folk et sted å bo. Så har vi ikke kommet så langt når det gjelder arbeid, men det må bli neste fase, og fritida må vi liksom hanke inn, for der var faktisk HVPU bedre enn kommunene. Det var liksom de første, dette sa de første levekårsundersøkelsene noe om. Men så skjedde jo ikke det, for så begynte på en måte interessen å dale, det begynte å komme andre presserende temaområder som fortrengte det her, samtidig som kommunene ble omorganisert, de begynte å erstatte fagfolka sine på administrativt nivå med økonomer og byråkrater og så videre. Og så ble kunnskapen på mange måter borte, og beslutningene i kommunen om de her tjenestene ble tatt av folk som ikke hadde den fagkunnskapen og fingerspissfølelsen som de som jobbet med reformgjennomføring hadde. Sånn at det er innmari mange forklaringer, men vi snakker jo om få mennesker i Norge, og hvis ikke noen på en måte holder tak i deres spesielle behov, spesielle utfordringer, så har de veldig lett for å bli glemt og drukne inn store massen av mennesker som også trenger tjenester. De har jo behov for en del tunge tiltak, noen av de, ikke alle, men det må man vite noe om. Og man kan ikke tro at for eksempel en ung person med utviklingshemming trenger det samme som gamlefru Olsen. I forbindelse med kommuneendringene så har det jo også skjedd en veldig standardisering av tjenester. Og det blir veldig sånn tellekanter på det meste, og man skal ha folk inn på skjemaer, og da skal de passe inn i de systemene som er laget. Så det er ganske mange forklaringer, men jeg tror kunnskapsmangel hos de som sitter på beslutningsnivå er en ganske viktig faktor, koblet med det at folk med den ekspertisen som satt i avviklingsprosjektene rundt omkring i kommunene, de forsvant ut til andre jobber.